brygga mi har jeg valgt konsist I grått fra Møre Royal, og det mykt og deilig å gå på. Det sånn børsta overflate. Barfot, nydelig. Jeg så happy, og om et år eller to så det enda mer grå. Den værbitt, og det liker jeg aller, aller best. Treverk jo naturlig, ekte og ærlig. Derfor så har jeg det også på soldekket mitt. Og her, det favorittplassen min. Elsker det. Flater ut på solstenga, slapper av og dritfornøyd med å ha fått lagt tregulvet her hjemme I hagen min.